Ja, Thomas. Det er en jevn og tett kamp, men denne gangen så går det til våres fordel, og du avgjør på overtid på straffe. Hva er det å si om kampen? Nei, det er deilig. Vi får en tidlig mot oss, men så snur det. Viser karakter og styrke, så er det lagseier igjen, og skal vi holde oss opp, så det, må vi gjøre det som et lag. Så er det bare deilig. Deilig følelse. Ja, yes. Endelig. Hva er følelsen nå, etter det de spør om? Yes, det er vanskelig å si. Det er godt. Hvis det styrker at vi klarer å få tre poeng i dag, vi er gode hele kampen egentlig. Vi har mye sjanser som vi burde ha satt i. Jeg har jo en når jeg bommer på ballen foran målet. Og det er flere som var store, så vi er jo gode. Men Rosenborg er bra med ballen. De klarer å skape noen situasjoner og gode på kontringer. Men veldig fortjent, synes jeg. Jeg synes vi er bra.